Hva er krepsrite? Ja, krepsrite, det er... Det er en sykkellag I Søndre Ørland med to forskjellige sykkelritt. Det et terrengritt. Terrengrittet 28,5 kilometer, med halvparten på sti. Og så det et familieritt på 5 kilometer med et lite innslag av terreng. Og, det en folkefest. Det blir servert lunsj til alle som deltar. Som serveres på bygdetunnet. Der vil det være innslag av kreps. Premiering, hva det du kan lokke med der? Ja, der kan vi jo lokke med heftig premiering. Vi så heldige å ha Sport 1 og Høyland, Setskog Høyland Sparebank som sponsorer. Sport 1 bidrar jo på mange måter I arrangementet og med drikkestasjon. Og premiering så stiller de I selve krepsritet en sykkel til verdi av 15 000. Og den blir trekt på startnummer på de som sykler terrengrittet, det lange. Det vil også være trøstepremier og også premiering på familierittet. Så det Oslo Ørland Trippelen, så blir det også premiering. Og der står, står Sport 1 for en sykkel som en 29er. Banken gir et gavekort på Bjørklangen Torg. For 1000 kroner, og så vil det være småpremier. Det vil også bli gitt da premiering, kan du si, I form av pokaler for de som sykler best I dame- og herreklasser.